gå inn i ordet litt grann, og så det blir som en slags klasserommet, hvor vi kan få lov til å studere ordet. Fordi, hvorfor det er veldig viktig å studere ordet? Det er fordi det ene er at Bibelen sier at vi skal meditere på ordet. Det er en befaling. Og så det andre, det er fordi det er veldig viktig. Skal du klare å samarbeide med Helligånden, skal du klare å gjennomføre noe for Gud, du må ha forståelse på hvordan Helligånden og ordet spiller sammen. Så Helligånden og ordet spiller sammen for å skape en åndelig synergi. Så kan det være med å skape resultat, fordi ordet seg selv blir ingenting, men ordet og ånden skaper noe. Og det er noe som egentlig må ha den forståelsen på det. Og i den helgen her, jeg hadde virkelig tenkt å utfordre dere, fordi Guds ord er ikke bare til oppmuntring, men Guds ord er også til utfordring. Den oppmuntrer oss, den bygger oss opp, men den også utfordrer oss, fordi Guds ord har bare en hensikt, det å skape noe, og det skaper noe gjennom deg. Legg merke til, det var ingen skapning for Gud åpnet sin munn og talte ut. Han måtte virkelig tale ut, da var noe skapning. Og en av ting som Gud har ikke gitt menneskerettigheter til å påvirke, det er stemme. Du kan ikke snakke uten å ha stemme. Legg merke til at også når Gud skapte verden, han ga rettigheter til mennesker og gi navnet til alt han skapt. Ikke sant? Det var ikke Gud som virkelig navnet det han skapt. Men han ga ikke mennesket et navn til å bestemme hvordan det han skapte skal snakke. Stemme var ikke noe som Gud tillatte et menneske til å påvirke, men stemme, det er noe som ånden hadde makt til å påvirke, fordi stemmen som kobles på ånden har makt til å skape, og da kunne ikke bare Gud la oss påvirke det, han måtte påvirke det, så i din stemme, du har kraften til å skape, til å virkelig å fortale ut gjennombrud når du sier det som kobles på ånden i Jesus. Ikke bare si det for å si det, men å si det fordi du tror på det du sier, og koble deg på ånden, og for at Gud skal få æren. Det er der det ligger, at du skal ikke få æren, men han skal få æren. Og det er derfor i dag jeg skal snakke og så vandre i ånden, og da er det også veldig viktig å vite at ånden og tro henger sammen. Du kan ikke vandre i ånden hvis du ikke har tro til Gud. Og tro, det er noe Gud har gitt oss for at vi skal være med og forme det vi ønsker. Så det vil si hva hvis vi ønsker vekst og vekkelse i Nord-Norge, i Harstad, Lofoten, Bodø, andre områder her, Nord-Norge, overalt, utenfor Tromsø, og så videre. Vi må på en måte begynne å tale det bort ved å tro på Gud, enn å sitte og krise finger og håpe at vekkelse kommer. Fordi det er ofte vi bare sier at vi krysser fingre, vi håper ikke at det blir noe. Det handler ikke om å krysse fingre, men det handler om å reise seg i ånden og ta en åndelig plass. Og så skape det ut av virkelig et hjerte som tror. En tro som ikke ser det du går igjennom, men som håper på Guds lofte. Hør på den setningen her. Det er alltid, det er mye lettere å ta imot mirakler enn å sitte i Guds lofte, enn å hvile i Guds lofte. Men det å hvile i Guds lofte er veien til mirakler. Ja. Er vi sammen her? Det er veien til mirakler når vi begynner å hvile i Guds lofte, selv om Guds lofte krasjer med fornuftigheten, krasjer med det vi går igjennom, fordi ofte Guds virkelig lofter krasjer med fakta. Og da blir det ikke at man må
eksponere seg selv til å utvikle evne, åndelige evne til å hvile i Guds lofter. Fordi når du hviler i Guds lofter, du vil ikke gi opp dine rettigheter, du vil ikke ta imot djevelens løgner, men du vil alltid proklamere det Gud har talt, for det Gud har talt, hold deg til. Det Gud har er ikke for Guds selv, men er for oss. Og da vil du holde fast på det, og så proklamere det, profetere det over livet ditt. Fordi som jeg sier på av for tid, vi trenger ikke profeter fra Amerika, men vi trenger å reise oss i ånden og profetere over oss selv, og profetere over barna våre, og profetere over området der vi bor, og så reise oss og jobbe. Fordi det nytter ikke bare å profetere og be, også, men det er også veldig viktig å si Gud, når jeg har profetert, vise meg hva jeg skal gjøre. Slik at jeg kan da virkelig gjøre det du vil at skal gjøre i Jesu Kristi navn. Amen. Det er som Benedikt som er legen selv, om hun er legen, hun gir deg medisinen, men det er din jobb og det er min jobb å ta medisinen i munnen. Er ikke sant? Det er samme med Gud. Da må du be Gud hva jeg skal gjøre for at mitt liv skal endres. Og det er det jeg vil undervise. Vi skal ha første sesjon på 45 minutter, og så vi skal ha andre sesjon. Jesus, det er veldig viktig at vi må ha tid med oss som hjelper oss. Undervisningen er veldig bra å holde litt grann god tid. Amen. Så det var det jeg skal undervise nummer en. Håret på meg, det jeg vil bare si, er at jeg tenkte, når jeg spurte dem, hva det har det noe ønskelig tema dere vil at jeg skal undervise om, hvis han er bare fritt. Helion skal leve, og da tenkte jeg, yes, veldig bra, for da er det veldig viktig å bygge noe i helgen. Ikke bare komme på en konferanse hvor du ikke husker hva som ble forsynt, men vi må bygge noe slik at vi skal gå herfra med noe som vi ikke kommer å glemme. Og derfor, i går, vi begynte med det, vi begynte i dag, jeg skal snakke med å vandre i ånden. Hva er det som kan hjelpe deg til å vite at du vandrer i ånden? Fordi vi har kalt til å vandre i ånden, som vi snakket i går, ikke sant? Vi skal ikke vandre i kjødet, men vi skal vandre i ånden. Hva er det som kan hjelpe deg til å vandre i ånden og vite at jeg virkelig vandrer med Gud? Jeg kan være sikker på at jeg vandrer med Gud, slik at du kan virkelig gå her og tenke, amen, er det noe? Og dette skal ikke være fordommende, men det skal være med å på en måte å utfordre oss til å evaluere oss selv. Og så går vi dere og hører på det. Skal du leve nærmere Gud, du må også lære å kjenne deg selv, slik at du vet din styrke og din svakheter. Fordi hvis du ikke vet din svakheter, du vil ikke heller klare å stå imot djevelen, fordi din svakheter er djevelens dører for å angripe deg. Djevelen bruker ikke din styrke, fordi han vet hvis han bruker din styrke, du klarer å stoppe. Men han går igjennom din svakheter og min svakheter, fordi i min svakheter det ligger følelse, mens i min styrke det ligger kraften av ånden. Guds kraft er ikke i din svakheter, men Guds kraft er din styrke, og da blir ikke enkelt for djevelen å fange deg. Og da blir ikke djevelen å manipulere deg, fordi det djevelen gjør, han manipulerer oss, og så inn frykten, så plutselig fra ingen plass, du bare opplever å ha frykten om at ting skal ikke gå veldig bra, plutselig, at det er vanskelig, du bare ser på det som er vanskelig, plutselig, jeg kan bruke eksempel her, om ikke så lenge, jeg våkner plutselig fra ingen plass, men frykten på innsiden av meg om å ikke lykkes. Så tenkte jeg, i alle verden, hva er dette for noe? Jeg hadde ingen grunn til å tro og frykte om ikke likes, menigheten vokser, ting skjer og så videre. Hvorfor plutselig jeg våknet med virkelig en frykt om å ikke likes? Det er fordi det eneste måte djevelen kan gjøre, hva? Kan friste meg, for han vet min svakheter er, jeg vil alltid se resultat av det jeg jobber med. Det er min svakhet. Av og til jeg blir utålmodig, for jeg må presse på. Og så sørger jeg at det virkelig må skje, så da kommer han. Så jeg hadde prøvd å gjøre noe som ikke gikk akkurat som jeg vil, så plutselig frykten kom, fordi jeg trodde det skulle ikke lykkes. Derfor er det veldig viktig å vite at, høre på meg, vi er i endetiden,
Og Gud vil bruke hver enkelt av oss for hans ære. Gud vil bruke deg. Det er ikke Gud som skal komme fra himmelen og skape vekkelse her i Harstad i Nord-Norge, men han skal virkelig komme gjennom dere som er villig å betale prisen til at vekkelse blir virkelighet på dette området. Amen. Og det er der det ligger, hvor egentlig bare tenker, vi må alle være villige til å betale prisen. For det er en ting, det er å tenke, vi virkelig vil ha vekkelse. Men spørsmålet er du også villig til å betale prisen? Er du klar til å gå i det Gud kaller deg til, slik at du kan virkelig være med å skape vekkelsen? Er du klar til å gjøre det Gud forteller deg til å gjøre, selv om det krasjer med din vane og rutiner? Selv om det ikke er det som er komfortabelt. For de hører på meg, Gud har ikke kalt oss til å sitte i komfortzonen, men han har kalt oss til å krige sammen med ham, slik at vi kan på en måte forandre verden. Fordi vi har et oppdrag, alle sammen, det å forandre det området Gud har plassert oss til. Det er det oppdraget som Gud har gitt oss, men vi gjør ikke det alene, og det andre, det er å vinne sjeler. Amen, slik at vi skal finne nye sjeler til Guds rike. Og det tredje, det er å formidle budskapen, hvor vi skal formidle Jesus til mennesker som egentlig ikke enda lever med Jesus, slik at Guds rike kan være mer virkelig sinnlig. Men, for vi går videre og tenker, fordi å lese Bibelen, hør på den viktige setningen her. For at du kan vandre i ånden, du må først innrømme at du er ikke der Gud vil ha deg. Dette er veldig viktig. At du ikke blir fornøyd fordi du bare våkner om morgenen og ber fader vår og så videre, og så går på jobb, og så virkelig på kvelden du sitter sammen og virkelig ber sammen med andre. Nei, men du må virkelig på en måte ikke bli fornøyd, bare tenke, jeg er ikke der Gud vil ha meg, fordi jeg vil, Gud vil ta meg videre. Gud, jeg skal virkelig vokse. Gud, jeg vil at jeg skal utvikle meg. Gud vil at ting skal virkelig gå fremover. Gud vil at menigheten skal vokse. Gud vil at hashtag skal oppleve mirakler, tegn og under. Amen. Men hør på meg, til mirakler, tegn og under, det er ikke det som egentlig signaliserer at du lever i ånden, at du lever nærmere Jesus, du vandrer i ånden og lever nærmere Jesus. Nei, dette faller virkelig i dag. Mirakler, tegn og under, det er noe som er automatiske for oss som tror. Det er ikke noe som vi skal be for, men det er våre rettigheter som vi må kreve. Og vi må innta tenke, vi skal innta det, men det er viktig å tenke, jeg er ikke der Gud vil ha meg. Jeg er ikke der jeg bør være, men jeg må virkelig gå videre og komme ut av det som Gud har kalt meg. Og når du klarer å gjøre det, da vil du virkelig på en måte se at ting blir annerledes. For da vil du ikke bli formet med det som presser deg, men du vil virkelig på en måte, det som presser deg, vil åpenbare hva det som bor i deg. Du blir ikke presset av omstendigheter, men omstendigheter vil åpenbare hva det som bor i deg. Akkurat som du tar en appelsinjus og presser det, det kommer en appelsinjus. Du kan ikke presse en appelsin og så få mangojus. Det går ikke an. Er det mulig? Det går ikke an. Så det er det som er veldig viktig. Derfor, jeg må virkelig tenke at noen må komme og lese. Kan vi lese i Galaterbrevet og gå igjennom og tenke og vandre i ånden? Hva er det som kan gi deg den garantert? Fordi du kan ikke i samarbeid med Gud når du ikke vandrer i ånden. Men hva er det som kan hjelpe oss til å vandre i ånden og vite at jeg vandre med virkelig Gud. Jeg går med Gud, og jeg vil være med og bruke seg bort, slik at vi kan gjøre det Gud vil at vi skal gjøre på dette området. Kan noen komme og lese? Jeg trenger at tre stikk kommer og lese. Tre. Vi har mange norske bibler her. La oss ikke miste tid. Amen. Halleluja. Vær så god. Kan du ikke hjelpe? Lese Galaterbrevet. Hele Galaterbrevet. Galaterbrevet kapittel 5.
vers 16 til 26. Og så du leser Apostlenes gjerninger 4:13. Og så du leser Ordspråket 28:1. Vi stopper der først, vi skal lese litt senere igjen. Så la oss virkelig se hva det som kan hjelpe oss. Ok, du leser. Galaterne 5:16. Men jeg sier, vandre i ånden, så skal dere ikke fullføre kjødets lyst. For kjødet begjærer imot ånden, og ånden imot kjødet. De to står hverandre imot for at dere ikke skal gjøre det dere vil. Men hvis dere blir drevet av ånden, så er dere ikke under loven. Kjødets gjerninger er åpenbare. Det er slik som utukt, urenhet, skamløshet, avgudsdyrkelse, trolldom, fiendskap, trette, avundsjuke, sinne, ærgjerrighet, splittelse, partier, misunnelse, mord, drukkenskap, svirelag og annet slikt. Og dette sier jeg dere på forhånd at dere også skal før, som jeg også før har sagt dere, de som gjør slikt skal ikke arve Guds rike. Men åndens frukt er kjærlighet, glede, fred, langmodighet, mildhet, godhet, trofasthet, saktmodighet, avholdenhet. Mot slike er loven ikke. Og de som hører Kristus Jesus til har korsfestet kjødet med dets lidenskaper og lyster. Og dersom vi lever i ånden, da la oss vandre i ånden. La oss ikke ha lyst til tom ære så vi egger hverandre eller misunner hverandre. Amen. Ok, vi leser videre. Apostelgjerningene 4:13. Da de så Peters og Johannes frimodighet og skjønte at de var mennesker uten utdannelse og opplæring, undret de seg, og de kjente dem igjen, at de hadde vært sammen med Jesus. De kjente dem igjen at de hadde vært sammen med Jesus. Ok, de hadde ingen utdannelse, men frimodigheten deres visste at de hadde vært sammen med Jesus. Ok, vi skal gå videre. De ugudige flykter uten at noen forfølger dem, men de rettferdige er trygge som ungløven. Yes. Tusen takk. Wow, vi går videre. Hører på meg. Er den på? Yes, den er på. Ja. Jeg må bare si en ting som er veldig viktig. Når du blir frelst, betyr ikke at du er i himmelen, men du er fortsatt her på jorda selv om du tilhører himmelen. Og det er veldig viktig å huske at du er fortsatt et menneske. Frelst, det er virkelig to naturen som må bo i deg. Du blir frelst. Den gamle virkelig blir begravet, du blir et nytt menneske. Men du må alltid huske at det vil alltid bli en kamp mellom den nye deg og den gamle deg. Det er en kamp som foregår på innsiden av deg, og da er det viktig å være åndelig bevisst om at virkelig når sånn kampen virkelig foregår inni deg, at du ikke sitter og fordommer deg og bare tror at nei, men kanskje jeg ikke virkelig god nok, jeg vet ikke, fordi jeg klarer ikke å gjøre det. Fordi det at du strever, det er et tegn på at Helligånden bor i deg, og det er noe som gjør at den Helligånden får deg til å ikke akseptere den gamle deg, men den gamle deg også kjemper for å overleve i deg. Og det er en kamp som foregår, og dette blir med å påvirke din tanke, slik at du ikke klarer å gjøre det Gud har kalt deg til å gjøre. Og da må du på en måte tenke, jeg må rope til Gud, slik at Gud kan hjelpe meg til å koble meg på den jeg er, og ikke den jeg var. Fordi en av ting som djevelen bruker for å hindre oss å komme i det Gud har kalt oss, det er minne. Han bruker erfaringer og minne, så slik at vi kan bli, og han får oss til å huske det som er negative ofte, slik at vi ikke kan virkelig få den tryggheten i at Gud har tilgitt oss. Har du sett, det er veldig mange som virkelig blir redd om de er frelst eller ikke. Jeg vet ikke om jeg er frelst eller ikke, så plutselig det kommer den frykten. Og derfor det er viktig å vite at det er en kamp, og den tar aldri slutt. Og derfor Bibelen sier, stå imot djevelen, og djevelen vil fri fra dere. Så det er ditt ansvar å stå imot djevelen ved å koble på
Gud og bare tenke, nei, jeg skal virkelig vandre i ånden. Jeg skal virkelig gjøre det Gud har kalt meg til å gjøre. Djevelen, du kan ikke stoppe meg. Djevelen, du kan ikke påvirke meg. Jeg skal påvirke deg, om du vil eller ikke. Jeg er upåvirkelig, men jeg er den som påvirker. Fordi Guds kraft i meg kan ikke påvirkes, men den påvirker. Og det er virkelig en innstilling, en åndelig innstilling som skaper en åndelig holdning som gjør at du holder fast på det som hører deg til. Du holder fast på barna dine, du holder fast på din helse. Bare si, ok, virkelig, jeg er sjuk, men likevel har det stått ved Jesus, så har jeg fått legedom. Fakta er, jeg er ikke for i kroppen, men sannheten er, ved Jesus har jeg fått legedom. Du velger å leve, og okay, fakta er, barna mine er ikke frelst, men sannheten er, fikk jeg fått lov til jeg og mitt hus. Amen. At du kobler deg på lofter, og bare tenker, Guds lofter er ikke for Gud, det er for meg. Amen. Selv om fakta sier annerledes, og så kommer virkelig legen og sier, det er umulig for deg å bli helbredet. Jeg hører virkelig, dette skal ikke si det, når jeg skulle si det i kveld på kveldsmåte, for det er evangeliske måte, men jeg kan si den setningen, hører på meg. Det djevelen vil, han vil at vi skal bruke vår munn for å beskrive hvor vanskelig våre problemer er, i stedet å fortelle djevelen hvor sterkere vår Gud er. Men det er noe der. Han vil at jeg skal bare sitte opp og beskrive hvorfor jeg skal ikke få det til. Hvorfor det er vanskelig å få vekkelse i Nord-Norge, du vet det, det er umulig i Nord-Norge, ikke bare, men det var en periode, det var vi plutselig, vi lever i det som var, innsett å tenke, samme Gud som skapte det som var, han er levende, han kan skape det i dag, så plutselig, vi forteller oss hvorfor vi skal ikke få det til, men vi må begynne å fortelle oss hvorfor vi skal få det til, fordi han som er i oss, får det til. Og så sitter vi og beskriver våre problemer. Du vet, jeg bare sitter 4 timer og beskriver dine problemer, beskriver din diagnose, beskriver det som er tungt i livet ditt. La meg bare si, det er djevelen som plutselig sier, du vet, jeg har sett at det blir helbredelse på det og det, men jeg har aldri sett at det blir helbredelse på det og det og det. Og det plutselig, vi kategoriserer det Gud kan helbrede, innsett å bare tenke, Bibelen sier, halleluja, vi skal lege hender på sjuke, og de blir helbredet. Bibelen sier at noen blir helbredet, alle blir helbredet. Så det er ikke din business. Om noen du ber for blir helbredet eller ikke, det er ikke det som teller. Det som teller, du gjør det du ber deg å gjøre. Bare tenk, ok, det står, jeg skal legge hender på sjuke. Vet du hva? Amen, jeg tror på ordet, jeg tror på det Gud sier. I Jesu Kristi navn, du er helbredet. Amen, takk og lov. Så virker vi med bare vente på seierskrihet. Men hva det vi gjør i Norge, for vi må være forsiktige. I Jesu Kristi navn, ved Jesu sår, er du helbredet. Og så virker det plutselig, for jeg må være forsiktig. Da sier du, jeg håper du blir helbredet. Har du hørt om det? Jeg håper du blir helbredet, for jeg må være forsiktig. Det går ikke an, vi skal ikke håpe, men vi skal proklamere Guds lofte. Vi må lære å proklamere Guds lofte over barna våre, over byen, over landet vårt. Fordi djevelen holder å ta landet vårt på feil plass og holde på den setning, og så skal vi videre inn i det. Fordi Gud elsker deg slik at han skal ikke få deg til å være i den situasjonen hvor du tror at du ikke trenger ham. Fordi når du tror at du ikke trenger Gud, da er du på feil vei. Når du tror at jeg klarer det, jeg kan virkelig gjennomføre det, ja, da er du på feil vei, vennen. Når du tror at du klarer det alt selv med din egen evne, da er du på feil vei. Men vet du hva? Når vi tror at når vi ikke kan gjøre noe, halleluja, takk og lov, vi har en pappa i himmelen. Han kan gjøre alt. Så kobler vi på ham, og så bare går og sier, vi tror på Guds lofte. Vi håper ikke, men vi tror på Guds lofte. Bare på meg, aldri håpe på Guds lofte skal bli virkeligheten, men alltid tro på at Guds lofte er virkeligheten. Det er sannheten. Er vi sammen der? Vi må gå videre slik at vi kan være. Vi må gå videre. Det er alt for mye sånn menneskelige tanker som gjør at vi må håpe. Hva om hvis ikke plutselig det ikke stemmer? Hva om hvis det ikke blir noe? Men hva om hvis det blir noe da?
Vi kan ikke bare tenke hva om hvis ikke, men vi må tenke hva om hvis det er sant. Det er der Gud sier vi skal skape noe når vi kommer i vissheten. Wow, wow, da kan vi bevege fjellen. Da kan vi proklamere, og det vil bli vekkelse. Altså, punktum 1. Hva er det som vil hjelpe deg å vite at du vandrer i ånden? For det eneste måte du kan gjøre det Gud gjør, det er å samarbeide med Helligånden. Eneste måten du kan vandre i Guds kraft og Guds autoriteten, det er å leve i Guds kraft og Guds autoriteten. At du lever med det, og la han lede deg slik at han kan ta deg han vil. Så punktum 1 som er veldig viktig å bygge, det er Jesus karakter. Ut av det vi leste, at du ikke virkelig bygger din egen karakter. Men det var karakteren er resultaten av vane og rutiner. Karakteren kommer ikke av seg selv. Karakteren produseres ut av det du blir vant. Det er det du hele tiden gjør igjen og igjen og igjen. Og når du gjør rutiner igjen og igjen, rutiner blir en vane. Når en vane virkelig, halleluja, er etablert i ditt liv, da produserer personlighet. Og den personlighet er med å virkelig produsere karakteren. Fordi jeg skal virkelig finne ut din personlighet, ut og se hvordan du responderer på omstandigheter, hvordan du responderer når ting blir vanskelig, hvordan blir du, måter du din omstandigheter med panikk og frykten, eller måter du virkelig omstandigheten din med virkelig godhet, håp og tro, slik at du kan virkelig tenke, selv om det er vanskelig, jeg håper og tror i Jesu Kristi navn, at det vil gå til seier, selv om virkelig ting blir vanskelig, jeg vil ikke være en dårlig utgave av meg, jeg vil være den beste utgave av meg, i Jesu Kristi navn, fordi han som bor i meg, er ikke avhengig av det jeg går igjennom, han er den han er, uansett hva han går igjennom, han er den samme i går, i dag, ja til evigheten, han forandres ikke av omstandigheter, og det er den stabiliteten som vi trenger når du har en Jesus karakter. Du blir en stabile troende som ikke forandres av omstandigheter, men som forandrer omstandigheter. Så måter ikke omstandigheter. Åh, det er vanskelig også. Åh, dette blir vanskelig. Har dere sett at i landet vårt, vi blir fort redd? Frykten kommer fort inn. Og så plutselig blir en troende, en gjeng som tror, men som files med frykten. Så kommer i menigheten alle sammen av frukt av frykten. Men hvorfor skal vi frykte når vi har Jesus med oss? Ja. Har bare et spørsmål til deg til. Er det jeg som skal bli redd djevelen når Jesus bor i meg? Eller er det djevelen som skal bli redd meg? Veldig konkret spørsmål. Her det handler om å ha åndelig bevissthet. Hvem du er i Kristus, hvem som bor i deg, han vil samarbeide med deg, han vil gjøre ting gjennom deg, han vil gjøre ting for deg, han vil gjøre ting sammen med deg, det tre tingene. Han vil gjøre ting sammen med deg, gjennom deg og for deg. I enkelte situasjoner, han vet at her, gjør det går ikke. Dette er det, jeg kan ikke samarbeide med han, jeg skal gjøre det for ham. I enkelte ting sier, men gjør jeg deg evne, kan du ikke reise deg? La bli bevist på den åndelige styrken som Gud har lagt til deg, folkens. Vi har mye på innsiden, halleluja, og da må vi være mer bevisst i Jesu Kristi navn. Og den karakteren som gjør at vi måter det vi går igjennom med et hjerte som tror. Og så tenker jeg, jeg skal forandre det. Ja, det er vanskelig, men det blir bra, bare vent. Men Gud skal gjøre det mulig i Jesu Kristi navn. Jeg vet ikke hvordan det skal være, men jeg vet at Gud er med meg, det går til seier. Jeg kan ikke forklare hvordan det skal gå, men jeg tror på Jesus, for det er sikkert. Det blir lettere å leve med Gud hvis du velger 100% å stole på Gud. Og det blir så vanskelig å leve med Gud hvis du ikke virkelig velger å stole på ham. Og derfor Bibelen sier om åndelige frukter som skal leve i oss,
men också Bibeln säger åndelige, virkelig kjødelige frukter som vi må unngå som troende og tenke, oavsett vad jeg går igjennom. Amen. Jeg vet at her noen som bor i meg. Amen. Det går til å si. Jeg skal illustrere det med et eksempel, og så går vi til neste steg, neste eksempel. Så, til neste punkt, for i punktum 1, bygge Jesus karakter, hvor du skal ikke virkelig si, stakkars meg, men du skal si, stakkars deg. Amen. Det er alt for meg troende, som mange troende som går, å stakkars meg, og vi vil at virkelig, så djevelen skal få oss til å tenke, å stakkars meg, og vi vil at andre skal si stakkars deg. Nei takk, jeg vil ikke høre til meg, hvertfall. Jeg aldri si til meg, Jonas, stakkars deg, Albert, aldri. Jeg trenger ikke det. Nei takk, fordi jeg trenger at du kommer og sier, dette går til seg, yeah. Amen. Ja, det blir framgang, Albert, menigheten skal vokse. Norge skal virkelig være under, virkelig inn fra himmelen igjen. Amen. Tiden er nå. Det, bare vent, det er nå vi skal virkelig sette inn skjer. Når vi begynner å tro på det, det gjør at vi kan handle på det. For du klarer ikke å handle på noe du ikke tror på. Det går ikke. Men når du begynner å tro på det, yes, det er vekkelse, folkens, det er vekkelse i Nord-Norge. Så går du der i Sørlandet, ja, ah, det er vekkelse her på Sørlandet, sier, ja, vi har også vekkelse i Nord-Norge. Takk og lov. Amen. Takk og lov. Og så begynner å bevisstgjøre, ja, det kan ligge det, men det å bevisstgjøre ting i ånden, begynner å se ting i ånden, og begynner å tale det ut, slik at du begynner å vandre mot det. For når du begynner å tro på det, du vandrer mot det. Er ikke det bare Benedikt? Det gir ikke mening, men det er relevant. Aha. Og så det der det ligger. Jesus karakter. Tenk, yes. Jeg skal ikke måtte med omstandigheter, med frykten. Jeg skal ikke være virkelig gå med hodet under vannet. Men jeg skal gå med hodet over vannet. Amen. Jeg skal måtte virkelig det som er vanskelig med troen. Og jeg skal proklamere. Det er Jesus karakter. Punktum 2 som er veldig viktig. Men hva, før vi går på punktum 2, har dere opplevd at i landet vårt, det har blitt mye lettere å klage enn å reise seg imot, og endre det som må endres? Vi klager veldig fort. Ja, det skjer ingenting. Ja, ja, vi har prøvd mange år. Ja, ja, men det er ingenting som skjer. Ja, for når du sier ingenting skjer, fordi du skaper det. Og det andre, det skjer lite, fordi vi gjør lite. Det er enkelt. Hvorfor vil ha miraklet enda under når vi alle sammen her, ingen av oss har tatt og be for sjukke på gata? Hvordan? Lars, hvordan? Men hvis vi kanskje alle sammen hadde bedt for sjukke på gata, 80-70 stikk, kanskje 30 hadde blitt helbredet. Og Guds ære hadde virkelig kommet fram. Og da hadde folk sagt, å det skjer om det bare blir 2 eller 3 som blir helbredet, det rykte seg hele byen. Å det er mirakel, bare 2 som blir helbredet, hele bygda vil høre, at det skjer ting. Det er sånn det er. Men hvordan skal det bli når vi bare sitter og tenker, å nei takk, det er vanskelig, jeg har bedt for den og den og den, det gikk ikke, jeg orker ikke mer. Vet du hva, i Norge vi har fort å si, jeg orker ikke mer. Jeg sier, det er ikke tid å si, jeg orker ikke, det er tid å si, jeg orker. Amen. Sammen med Gud, vi skal virkelig gjøre det, så det er så viktig at vi skal alle sammen slutte å klage, men begynne å bruke den gaven vi har fått. Troen er i deg, du må virkelig, og vil du ikke bruke den troen, du må slutte å klage. Du må begynne å si, ja, det er det som det er. Så Jesus karakter er ikke en karakter som klager, men det er en karakter som handler for det Gud legger på hjertet. Når Gud legger noe på hjertet ditt, handler på det. Da vil du se resultat. Punktum 2. Hva er det på det som tegner nummer 2 som skal vise deg at du vandrer med Helligånd? Utav det virkelig leste, Efeserbrevet 3:11, kan noen lese det fort? Bibelen viser tydelig, hva er det Efeserbrevet 3,
11, kanskje noen leser fort her, fordi dette skal virkelig vise, hva er tegnet nummer 2 som kan vise deg at du vandrer med ånden? Kan du lese, pastor Jørgen? Har du sett eller er det bedre ikke sett? Dette skjedde etter den evige hensikt som han nå har fullført i Kristus Jesus vår Herre. Amen. Det er punktum 2 ut av det, og det vi leste der oppe, vi leste om Johannes og Peter. De hadde ingen utdanning. De var ikke kvalisert til å gjøre noe som helst. Men vet du hva? Hør på meg, jeg pleier alt å si det. Selv om det er ikke feil å utdanne seg i menigheten vår, vi utfordrer våre medlemmer, våre ungdommer å ha høyere utdanning til å være doktor, professor og så videre. Vi utfordrer våre virkelige medlemmer til å utdanne seg. Men hør på meg, det er ikke den menneskelige utdanning som skal kvalisere deg i ånden, men det er ånden selv som skal kvalisere deg. For det er ikke en PhD i logistikk eller hva som helst som skal kaste ut i måneder, men det er kraften i den ånden. Det er godt å ha utdanning, det er godt å ha virkelig kristen lege som Benedikte og alle andre. Det liker vi. Det er fantastisk, og vi vil ha mange som er utdannet som tror på Jesus, som Paulus virkelig sa. Men la meg bare si, i troen, vi skal ikke begrense oss bare på utdanningen, på kunnskapen, men vi skal virkelig vite, vi skal ha frimodigheten i å handle på det Gud har talt oss til, og frimodigheten og friheten henger sammen. Hvis du ikke virkelig på en måte tenker at jeg må bli fri, jeg nekter å virkelig gå og frykte mennesker, jeg nekter virkelig, fordi med det samme du ikke har den friheten, du vil ikke bli opptatt med det Gud vil, men du vil bli opptatt med det mennesket mener og sier. Og når vi begynner å bli opptatt med det mennesket vil, det mennesket ønsker, det mennesket sier, da blir plutselig bare kunnskapen, da blir bare mennesket, fordi Gud, eneste tida Gud vil stille bak det du sier, det når du er opptatt med det han vil. Du er opptatt og gjør det han sier, med det samme du gjør det Gud har lagt på hjertet ditt, han stiller bak dine handlinger, og bare sier, du gjør ikke dine handlinger, men du gjør min handling, da vil jeg stille meg bak dine handlinger, for det er min handling, det er min vilje i Jesu Kristi navn, men Gud skal ikke stille seg bak din egen og min egen vilje, han stiller seg bak sin egen vilje, og når virkelig han legger oss noe på hjertet, så renser oss i frimodigheten, uten å tenke amen, virkelig, hva den og den skal si, fordi Gud elsker mennesker enn du elsker dem. Du kan ikke elske mennesker enn Gud elsker dem. Du kan ikke elske hashtag mennesker enn Gud elsker dem. Det går ikke an å bare tenke, jeg må ta hansyn til hvilket i dem. Nei, i Guds ord, Gud har allerede tatt hansyn av mennesker. Men han sier, handle på det. Hva er det Gud vil? Jeg skal være fri. Jeg nekter i landet vårt, vi frykter mer mennesker enn vi frykter Gud, og det er der visdommen begynner å forsvinne i landet vårt, og det er der kraften forsvinner i landet vårt, for vi er veldig opptatt, nei, jeg kan ikke si det fordi den og den, men så lenge det er Guds ord, amen, og du gjør det med visdommen, Gud vil gi deg visdommen, men han gir ikke deg visdommen, for du reiser deg og handler på det. Hvorfor trenger du at han skal gi deg visdommen for å sitte der, sittende? Skal du ikke bruke den visdommen til? Men når du reiser deg i ordet, halleluja, og tenker at du skal handle i ordet, da vil han gi deg visdommen. Amen, plutselig du får visdommen, du kan ikke forklare det, men du kan erfare det. Fader med snakket. Det er enkelt. Det er ikke så komplisert, men vi gjør det komplisert selv. Jeg pleier å si sånn, livet er komplisert nok, at vi trenger ikke å komplisere det mer. Kanskje bare handle på ordet, og så tenker Gud. Jobben er vite om det du eller Gud hører på meg. Tro og galskap henger sammen. Og det er tro som kan brukes til å forskjellige rikdom. Det er tro. Når er det tro? Det er tro når det er Gud som sier. Men det er galskap når det er du som sier. Men tro og galskap henger sammen.
for at å handle, helbrede de sjuke. Det er mange mennesker som sliter der ute. Det er mange mennesker som er deprimert. Det er mange mennesker som har angsten. Det er mange mennesker her i landet vårt som sliter med mye, og hvem som skal hjelpe dem. Det er du nemlig som har virkelig Guds tro i deg, Guds kraft, den himmelske som frø som er i deg. Du må bare reise, fordi av og til mennesker trenger ikke så mye av deg. Av og til bare trenger omsorgen fra deg. De trenger av og til å oppleve at du ser dem. De trenger av og til det lettere. Vet du hva? Jeg snakket med en narkoman en dag. Han hadde snakket virkelig med mange troende, og de virkelig bare kom med det til å si: Gud elsker deg, Gud elsker deg, Gud elsker deg, Gud elsker deg. Og så kom jeg og så sa jeg: ja, det er ikke bare Gud som elsker deg. Jeg elsker deg. Og det er så, ok, dette trengte jeg å høre. Fordi alle forteller meg: Gud elsker meg, Gud elsker meg, Gud elsker meg. Men jeg trengte den nær kjærlighet. Jeg trengte virkelig, og det endret dagen hans. Og dette var den setningen fikk han til å begynne å ta behandlingen som han hadde nektet å ta. Og da, når du kan si at du elsker meg, da har jeg tro at de som skal behandle meg kan hjelpe meg. Og det fikk han inn i behandlingen, og i dag han er på rett veien. Men hva er det som endret hele situasjonen? Jeg elsker ham. Å bli en medmenneske, det kan forandre veldig mye. Vet du hva? Vi trenger ikke å åndeliggjøre alt, det skal vi snakke. Vi åndeliggjør alt, men av og til, vi må være mennesker. Men mennesker som kommer seg på ordet, i kjærlighet. Vi kan gjøre veldig mye. Frimodigheten og friheten er to ting som du må virkelig på en måte. Du er stolt av Jesus. Er du ikke blitt den som en troende som virkelig er redd å vitne om Jesus? Du er redd å fortelle andre om du elsker Jesus. Du er redd å få vitne om: jeg kan ikke snakke om jeg elsker virkelig Jesus, fordi alle sammen elsker Jesus. Vi trenger frimodige kristne i Norge som skal være stolt av Jesus, reise seg og fortelle verden: Jesus er konge og herre, Jesus er alt vi trenger i landet vårt. Norge trenger Jesus. Norge trenger at Jesus skal bli syndiggjort igjen, fordi uten Jesus ting går galt. Men spørsmålet er: du en Jesusmann eller en Jesuskvinne som er stolt av din Jesus, slik at du kan fortelle mennesker: jeg elsker Jesus. Jeg er ikke bare glad i Jesus, men jeg elsker Jesus i Jesu Kristi navn. For det er alt for mye i Norge hvis du går til noen og sier: jeg elsker deg. Elsker du meg? Hva er dette for noe? Hva innebærer det? Vi mediterer alt for mye. Hva innebærer det? Det er sterke ord, du kan ikke si det, fordi å elske, det er mye, mye mer. Men det er sant at Gud har kalt oss til å elske. Ikke til å bli glad i hverandre, men å elske. Er ikke det vi bare sier? Elske. Men hva sier vi? Nei. Å elske, det er veldig sterk. Nei, jeg er glad. Det er bedre å si at jeg er glad i deg. Enn å si at jeg elsker deg, men det er ikke det Gud har kalt meg til, Jon. Gud har kalt meg til å elske deg, og du elsker meg. Amen. Det er det frimodigheten. Amen. At vi kan virkelig på en måte vitne om Jesus. Frimodigheten og frihet. Nekte å ikke være fri. Nekte å bli redd mennesker. Men be om visdom, selvfølgelig, men handle på det Gud sier. Hvis du ikke er frimodig og er virkelig på en måte frigjort, du kan ikke vandre med heller. Dette ligger i tegnene som sier: jeg må være frimodig. Hvis du ikke er frimodig i dag, da må du be: Gud, jeg vil bli frimodig i dag. Jeg vil være fri og frimodig. Jeg skal være med å vitne. La meg bare si: må Gud velsigne vår forfedre. De generasjonene som levde i mange år for, de var flinke å vitne om Jesus. Tusen takk, dere som levde med oss. Men i dag, vi er ikke flinke til å vitne.
De var flinke til å elske hverandre og ta vare på hverandre og gi hverandres omsorgen, snakke vel om hverandre. Og enorivene, har du sett at det er virkelig alt for mye galskap i kristendom, i kristendet, hvor vi er de verste mennesker som baksnakker andre, som river hverandres andre, som fordommer andre. Ja, du vet, jeg vet ikke, men ikke si det, men du vet, han eller hun, men ikke si det videre, la meg bare si. Vi må bare slutte med å bare tenke, nei takk, det er ikke tid å baksnakke, det er tid å fremsnakke. Og det er det Gud har kalt oss til. Det er ikke tid å fordomme hverandre, men det er tid å tenke, wow, søstra min, wow, broren min, du kom til meg. Amen, Gud er med deg, selv om det gikk galt, men det skal gå bra, fordi Gud er med deg. Reise meg opp. Vi trenger virkelig å alle sammen gjøre det, fordi da kan verden se, se hvordan de elsker hverandre. Det å vandre i ånden krever du elsker. Tredje, hva er punkt om tre, som er veldig viktig å vite? Du lever ikke i fordommelse. Du lever ikke i fordommelse, men du lever i Kristus rettferdighet. Du identifiserer ikke deg med dine egne problemer. Du identifiserer ikke deg med dine omstandigheter. Du identifiserer ikke deg med din virkelige opplevelse, men du identifiserer deg med ånden. Du identifiserer deg med Gud. Bare tenk som Gud er, det er jeg. Ikke av min egen rettferdighet, men av Jesus rettferdigheten. Og så sier Gud, jeg vil identifisere meg med virkelig din rettferdigheten, slik at du kan få den tryggheten og sikkerheten som du trenger. For vi kan ikke gjøre noe med Gud uten å være sikker og trygg og tryggere. Vi må være tryggere på oss selv. Vi må begynne å tro at Gud er med oss, som jeg prøvde i går. Det er så veldig viktig. Men da må du identifisere deg så virkelig med Gud. Det vil si hva? At du begynner å be Helligånd om å åpenbare deg, til å se deg som han ser deg, som vi snakket i går. Det med andre ord, selv om du er den du er, men du har også et bilde av deg som Gud har for deg, et bilde av deg som ikke er resultat av din opplevelse. For de hører på meg, når du har feil bilde av deg selv, det er mye lettere å ha feil bilde av Gud. Er vi sammen her? Når du har et feil bilde av deg, det er mye lettere å ha feil bilde av Gud. Men det er viktig at du skal ha rett bilde, hvor du bare tenker, nei, amen, jeg vet jeg har bommet mange ganger, men Gud er ikke opptatt med det jeg har bommet. Gud er opptatt, jeg har kommet tilbake. Amen, jeg vil at jeg skal se meg som Gud vil, slik at du får den glede i å leve med Gud. At du vil tenke, amen, takk og lov. Og helligåndsjobben, det er å få det deg på nytt. Du blir fått på nytt, du blir forvandlet, slik at du kan virkelig gå videre sammen med. Det er der det ligger. Når du identifiserer deg med Gud og Helligånd, da kan du begynne å vandre i ånden. Fordi da kan ikke djevelen komme og fordomme deg og tenke, nei, jeg kan ikke virkelig si at jeg tror fordi det og det og det. Bare tenke, jeg lever i Guds tilgivelse. Amen. Uansett hvor hellig du tror du er, ingen av oss er uten synd. Ingen av oss er uten synd. Men spørsmålet er, identifiserer du deg med djevelens lovnader, eller identifiserer du deg med Guds tilgivelse og bare tenker, jeg er tilgitt. Jeg er tilgitt. Jeg er tilgitt. Og Gud, jeg skal leve tilgivelse. Jeg skal gå videre i tilgivelse. Og da kan du formidle tilgivelse til verden. For du kan ikke formidle tilgivelse til verden hvis du ikke selv er sikker at du er tilgitt. Og det er det som Gud vil, at vi skal leve i den tilgivelse, slik at vi kan ha den frimodigheten. For når du vet at Gud har tilgitt deg, det er lettere å ha frimodighet. Er ikke sammen? Er ikke dere enige med meg på det? Men hvis du ikke er sikker om Gud har tilgitt deg, det er vanskelig å ha den tryggheten. Og det er så veldig mye folk bare kommer rundt, og så begynner bare å så inn noe fra, ja, men er du sikker? Er du sikker på det? Er du sikker på det? Hør på meg. Om det er noe djevelen er flink på, han er flink å komme med forslaget som gjør at vi begynner å tvile.
Han kommer alltid med forslaget for å få oss til å tvile Guds lovte, for oss å tvile Guds tilgivelse, for oss å få til å tvile og tenke, nei, jeg tror ikke jeg kan gjøre det, jeg tror ikke jeg er god nok, jeg tror ikke jeg er kvalifisert. Det er ikke du som skal gjøre det, men det er Helligånd gjennom deg. Du virkelig trenger å vite, jeg er ikke kvalifisert, men Helligånd i meg er kvalifisert. Jeg var ikke kvalifisert i å være med og bygge en menighet, en av de menighet som vokser i landet vårt og virkelig opplever framgangen. Jeg var ikke kvalifisert. Jeg som ikke kunne snakke norsk engang, hvordan kunne jeg være kvalifisert i dette landet? Jeg som visste ikke kulturen og alt mulig, men jeg visste en ting. Jeg er ikke kvalifisert, men en som bor i meg er kvalifisert, og han kvalifiserer meg. Det er sannheten. Og vi vet virkelig at vi nordmenn, det er ikke enkelt, det er ikke bare å lede vi nordmenn også. Det er ikke bare. Men når Gud er i deg, han kvalifiserer oss. Men da må vi ikke se på det vi har vært igjennom, det vi har levd igjennom, det som var vanskelig. Vi må bare tenke, wow, vi er rettferdiggjort i ham. Takk og lov, vi er tilgitt. Amen. Han går ikke etter det vi har levd i fortiden. Han er ikke opptatt med det vi har gjort og bommet i fortiden. Han er opptatt av at vi reiser oss og kobler oss på ham. Og bare tenker, Gud, vi skal gå videre sammen. Der vi springer videre sammen med deg. Og telefonen sier, første sesjon er ferdig.